Vel. Hjertelig velkommen til kveldens episode av Celebert fire stjerners selskap, hvor fire kjendiser nok en gang lager mat til hverandre. Og kveldens vert ingen ringere enn Per Sundnes. Hjertelig velkommen skal dere være til min nå beskjedne 17-roms på Frogner. Altså, jeg må bare gjøre én ting klart aller først. Dere kan bruke alle rommene i leiligheten, bortsett fra soverommet, for der ligger Didrik Soli i tangen. Dagfinn Lyngve også til stede, men du virker noe stresset, Dagfinn. Stresset, stresset, ikke stresset, sant. Dobbel litt grann. Turbulence på flest, sant. Og først skal flyet starte, sant. Så begynte å riste. Og jeg bare, helvete. Men det flere gjester rundt bordet. Øyvind Blunk har også tatt turen. Ja, det jo jærskelig stille å være her. Må jeg bare si. Det jo god temperatur i lokalet også. Nei, og herren flyttet meg så vært der at hvis Linje Meister hadde vært der, så hadde vel muggen henne smelte. Lyngbø fortalte om sin noe spesielle flytur. Blunk, du har vel også en liten reisehistorie å fortelle? Nei, jeg har jo også en liten reisehistorie å fortelle. Jeg fikk jo en reisegave av ekskona mi. Guri Skanke. Guri Skanke. Ja, men så trivelig er Guri, da. Ja, for så vidt det eneste problemet med den reisen var jo at det var en enveisbillett i Bermuda-triangelet. Sundnes rastløs og ser på klokka. Han merker nemlig at den tredje gjesten mangler. Hvor blir det av en Åge Sten? Slapp av, Åge Sten Nilsen alias Glam kommer. Han bare en liten tur på toalettet. Hei alle sammen, jeg klar for middag. Det dere også, for dette blir bare rock and roll. Fiskeboll. Det stemmer, Sundnes, for du kongen av Grand Prix. Men jeg bedre, for jeg kongen av Singing Bee. We are the champions, my friend. 10 minutter senere. Video kill the radio star. Slapp av, Åge Sten Nilsen. Først må vi høre fra Per Sundnes hvem forretten inspirert av. Ja, altså, forretten inspirert av en Jostein Pedersen, og da det kanskje kunne overrasket at på tallerkenen så ligger det en sleip ål. Dagfinn Lyngbø, hva synes du egentlig om den forretten? Jeg synes det var veldig godt, men likte ikke smaken. Øyvind Blunk, hva ditt forhold til ål? Altså, jeg mer skuffet over at den ålen ikke var delt i to. Hva mener du? Det står jo at den var røkert. Nettopp, ja. Per Sundnes, nå det vel på tide at du forklarer oss hva vi egentlig skal spise til hovedrett. Ja, til hovedrett så skal vi få en skikkelig personal favorite of mine, nemlig skinkestek. Og når det gjelder drikka, så skal vi nyte en deilig Barolo fra 1945. Dagfinn Lyngbø, hva synes du om den vinen? 1945, 1945, da det noe av, men da var det gastis. Øyvind Blunk, hva ditt forhold til alkohol? Altså, jeg har et litt spesielt forhold til alkohol. Jeg var nylig hos doktoren, og da sa han at dersom jeg sluttet å drikke sånn, så kunne jeg forlenge levet hjemme kraftig. Jaha. Ja, og det stemte det, for den dagen jeg sluttet å drikke, i hvert fall lengste dagen i mitt liv. Celebert fire stjerner-selskap nærmer seg slutten, men først må vi gi terningkast. Dagfinn Lyngbø, hvilket terningkast gir du? Og så finnes mange forskjellige terninger, så du har 6, 5, 4, til og med 3, 2, 1, skal du kaste terning, så bare der, og terning, så kan du gjøre så bare, kan du ha terning, da, så. Øyvind Blunk, hvordan du oppsummerer kvelden? Det var veldig rart, det var veldig rart, det var veldig rart. Jeg sa Øyvind Blunk, hvordan vil du oppsummerer kvelden? Ja, jeg har hatt det helt fantastisk, men jeg har ikke hatt det så morgensynlig å være i begravelsen til svigermora mi. Åge Sten Nilsen, hvordan vil du oppsummere kvelden? Jeg synes kvelden er bare rock and roll! Og Per Sundnes, hva synes du selv som vært? Jeg hadde en fantastisk aften. Jeg mener, 3 mannfolk på en kveld, det en ny personlig rekord. Neste uke i Celebert fire stjerners selskap. Mandag det Rolf Wesenlund som byr på middag. Nei, det trivelig når det samling, og det i måte at alle samlet rundt det. Nå er jo mer vi sammen, altså at det i morgen, og til hovedrett så skal vi få et lite videbrød fra Størres bakeri. Nei, jo! Tirsdag blir det en veldig hyggelig aften hjemme hos skuespiller Bjørn Flomer. Hjertelig velkommen til en jævlig hyggelig kveld hjemme hos meg. Er du redd eller? Onsdag det Jan Teigen som lager middag. Ja, og sånn det litt grann krise, for at jeg prøver å røre i suppa, men det på en måte så litt vanskelig med sånt, men jeg selvfølgelig optimist, du vet det går bra til sist. Og torsdag det komiker Saeed Ali som byr på pakistansk aften. Ja, det veldig morsomt, dere vil komme på pakistansk aften, det veldig morsomt, for jeg selvfølgelig pakistaner. Og der skjønner dere selvfølgelig at til forrett, hovedrett og dessert så blir det selvfølgelig kebab. Og de retter sporten hjem, så det enkelt. Det blir selvfølgelig bra. Takk for meg. Neste uke i Celebert 4-stjerners selskap.